Hei. Vi har i hvert fall nå landet i Bangkok. Men vi fant ut nå at vi har ikke noe mer plan. Så vidt å finne ut. Ja. Og den har vi ventet på ganske så jævlig lenge nå. Jeg sitter her og tror jeg ikke overlever første dagen på dette eventyret engang. Det er varmt. Det er klart. Vi er uten vann. Og øl. Og vi vet ikke hvor vi skal sove. Så snakkes! See the map. I show you see the map. I'm working in here. Yeah? I'm talking to the Turkish Formula Center. If I can hear you everything. Yeah. Han hadde ikke lyst til det, Henrik. Han hadde ikke sant. Men jeg skal gjøre det, eller? Nei. Selvfølgelig ikke, altså. Det er sikkert litt dyrere opp den gata der, men det ansender oss til, det er... Turistcenter. Hæ? Turistcenter. Da tror jeg det var artig dette gata. 5 minutter walk, my friend. Next corner. Next corner and save a little bit, you turn light. Not far. Okay. Yeah. It's good for you, good information, much better, very important. Fikk vi et lite kott å sove på, for hvor mange baht? 2400 baht. Herlig. Da lever vi i hvert fall igjennom første natta. To netter, ja. Da viser det seg at nordmennene på tur hadde blitt stua bort i feil kott. Vi hadde booket et bedre rom med både internett og egen bass. Mm. Yeah, sparer jeg ikke på noe. Yeah.
litt vise litt av vår casa. Skal du det? Ja, det bare... Jeg har ikke hatt det. Ja. Ja, kompis. Ja.